Apollon er en gud i gresk mytologi som er født på øya Delos. Han er lysets og sangens gud. Apollons største helligdom var oraklet i Delfi, som også er kjent som Apollons tempel. For grekerne så var Apollon en av de viktigste gudene fra gresk mytologi. Cirka i år 450 før Kristus ble Apollon også en del av romersk mytologi. Der ble han sett som en gud av helbredelse, og han skal blant annet ha stanset en bølge med pest. Og det ble reist et tempel til ære for Apollon i Roma, som bærer navnet Medicus. Historiene om Apollon er mange, og han skal aldri ha blitt gift. Likevel så var han far til flere, og det fortelles om hans forelskelser i både kvinner og unge menn. Ofte kan man se eller lese om sola i forbindelse med Apollon, og det er fordi at solen er et symbol på hans kraft. Han har til tider feilaktig blitt kalt for solgud, men sannheten er at det brukes kun som et symbol for hans makt og hans kraft. Oraklet i Delfi ble bygget etter at Apollon hadde beseiret slangen Pyton. Det var et slangeuhyre, og han drepte den med piler. Det var pil og bue som var Apollons våpen. Helligdommen i Delfi hadde hvert fjerde år en stor musikk- og idrettskonkurranse, de pytiske leker, og vinnerne av sang- og fløytekonkurransen ble hedret av Apollon med en laurbærkrans. Det var flere ganger krig om herredømmet i Delfi, og historiene forteller om at pilene og giften satt ganske så løst under Apollon sin tid. Apollon var også kjent som Luxias, som betyr den dunkle. Dette fordi svarene han ga ikke var til umiddelbart å forstå. Og på en av veggene i tempelet er det en innskrift som sier «Kjenn deg selv».